Tirsdag er kulturdag her på ETV, og i dag skal vi som vi lovte siste uke her på Galleria Mare og se to nye utstillinger som åpner der. Men før vi drar til Galleria Mare, så vil jeg gjerne komme med en liten programendring. Førstkommende lørdag vil vi i stedet for reprisen av dette programmet vise et program om avdukningen av den nye lendestatuen i Lendelunden. Den heter Lendegutten og fagamatøren. Men nå, Galleri Amare. For lenge siden så kom der en mann inn døren her i galleriet med noe under armen. Magne Augestad, han kom. Han presenterte seg. Jeg hadde aldri hørt om han før. Og jeg er jo såpass godt bevandret innen kunsten at jeg begynte å lure på hva er dette for en kar. Og han hadde med seg mye fine papirer, og han hadde med seg anbefalingspapirer fra kunstnere på høyt nivå, og til og med en som hadde stor innflytelse inne i Oslo. At det var en mann som det absolutt var verdt å satse på. Så når han da hadde liksom anbefalingen i orden, så begynte jeg jo å se på det han lagde, og han bladde opp. Og jeg synes det så spennende ut. Det var veldig mange fine farger, og farger er noe av det som folk liker godt. Jeg ser jo, vi driver jo et galleri, vi har ca. 150 kunstnere fra hele landet representert her. En dag kom der også en som jeg ikke hadde betraktet som kunstner inn. Det var nemlig Victor Husebø. Han er jo alt annet enn kunstner, han er advokat. Og han sa det at han kjente en som lagde mye fint keramikk. Og han kunne tenke seg at det kanskje var spennende å lage en utstilling. Hun bodde i York ut forbi Newcastle i England. Jeg tok da kontakt med Magne Augestad, så jeg kan vi greie å lage en kombinasjonsutstilling. Hvor en klær veggen og en klær gulvet, så kunne det være veldig spennende. Og Magne Augestad var det med en gang. Det kunne være en spennende utfordring det. Og det er klart at når Chris Øtli avsette en uke ferie her, etter knallhard jobbing hjemme, sies at hun selger så mye hun vil hjemme også. Men hun hadde da gjemt opp en del til denne utstillingen for å presentere seg i Norge for første gang. Jeg er meget imponert over det hun har gjort, og selv om hun er mer spent enn meg, og selv om Magne Augestad var mer spent enn meg, så har jo også vi hatt en enorm spenning foran denne utstillingen, eller disse to utstillingene. Magne Augestad, Chris Øtli. Jeg heter Magne Augestad, bor ute i Sandnes og har fått en glede å stille ut 64 arbeider i Galleri Amare her i Stavanger. Jeg har lyst til å vise livet i farver, og jeg er svært lite opptatt av tristhet og depresjon i kunsten min. Jeg ønsker å lage glade bilder, og at du som nå ser på har glede av det fordi du liker farvesammensetningene i bildet. Det er to forskjellige arbeidsformer jeg har brukt. Det ene er oljemaleri,
som er kjent gjennom umyndelige tider. Og det er akrylmaling, som er en moderne malingsteknikk, som jeg har brukt på akvarellpapir. Kanskje en teknikk som jeg har trent og utviklet på gjennom mange år. Dette er et oljemaleri hvor jeg forsøker å male det som er hjemme hos deg, men også kanskje drømmen din som du er når du har lyst til å reise på ferie. Jeg har malt det i lyse, vennlige, sommerlige farger, og jeg har vært interessert i å fortelle en ting som gjør deg glad. Disse tre bildene kjenner dere alle motivet i. Det er en kjær situasjon for mange av oss, uansett alder. Jeg har malt samme motivet i tre forskjellige farvevarianter for å fortelle at når jeg bytter farve på samme motivet, så forteller det noe annet enn deg. Blåtonene her forteller noe annet om de menneskene enn på dette hvor jeg har lagt inn rødfarver, og på dette hvor det er hovedfarven er grønn. Dette bildet har jeg kalt for to verdener, fordi selv om vi kan være veldig, veldig nær hverandre, så må vi likevel akseptere at det er to verdener. Dette bildet forteller noe helt annet. Det er kanskje to mennesker som står og ser inn i fremtiden, mens dette har jeg forsøkt å male to mennesker som også er avhengig av hverandre, fordi det er en sort, truende verden utenfor. Og dermed har jeg klart å gi tre forskjellige budskap bare ved å bytte farver på maleriene. Dette er en serie på fem bilder som jeg har utviklet i løpet av ca. en uke, samme uken. Det er, som dere ser, omtrent samme motivet som går igjen, og det er et tema med variasjoner. Dette er da for å vise en av de måtene som jeg arbeider på. Jeg holder på med temaet til jeg er trøtt av det, og ikke jeg føler at jeg har gått tom. Da begynner jeg ofte på en ny sak. Dette bildet har jeg kalt fjellvinden. Og jeg har tenkt meg en situasjon hvor du er på fjellet, og du møter den vinden som er litt kald og litt varm, og som kjeler med deg, og som du føler tar på deg nesten litt sensuelt. Det er det jeg har forsøkt å male, og det bildet heter Fjellvinden. Det er en akvarellteknikk, men jeg har brukt akrylfarve for å få fram akrylvirkningene. Men til slutt så har jeg malt på tørt papir, tørr bakgrunn, og da får jeg disse maleriske effektene som du ikke kan få frem på samme måte med akvarell. Men det er akrylmalinger jeg bruker, og ikke akvarellmalinger. Dette bildet har jeg kalt Natt, og viser en som har lyst til å se mot dagen. Det er også malt i denne akvarellteknikken, men jeg har brukt også her akryl. Og her ser dere da de bløte overgangene i ansiktet, mens jeg har malt blomstene og en del av hodepynten med samme farve, men da på tørr bakgrunn, og da får jeg en helt annen virkning. Og denne kombinasjonen synes jeg da er spennende og gir meg en del effekter i maleriet som jeg tror jeg er litt alene om. Bare kort vise at det er jo ingen dag i natt i menneskesinnet hvis det ikke også er en dag. Og disse to bildene her, natt og dag, de hører da sammen og er spunnet ut av samme idé om kontrasten i menneskesinnet.
den da dessverre er malt på helt på samme måte, med disse bløte overgangene og disse litt harde tingene som jeg da får fram med samme maling, men på vått underlag og på tørt underlag. De to foregående bildene, natt og dag, forstår de fleste og kjenner situasjonen igjen i seg selv. Her har jeg forsøkt å male samme idé via et landskap, og denne har jeg kalt da vinter møter vår. Vinteren er her i de lyse farvene, slik som det kan være for eksempel i Sirdalen om vinteren, hvor alt går rett på grunn av lyset, og det andre temperamentet som kommer frem i våren, når våren møter. Men det er også for meg da et bilde, ikke bare et landskap, men et bilde på sinnet vårt, og denne kontrasten som er inne i de fleste av oss, dette med at dag møter natt, eller vi har vår opplevelser, men vi vet også hva vinter er. Og denne kontrasten i oss, det er dette jeg har forsøkt å fortelle gjennom et landskap. Her har jeg da også brukt samme teknikker. Dere ser her hvor fargene flyter ut, og jeg får sånn litt spennende løsninger som jeg ikke helt kan kontrollere, og hvor jeg har kontrollert det 100% med penselstrøkene mine, men det er akkurat samme farge jeg bruker. Dette har jeg laget på vått underlag, altså vått papir, mens dette er da på tørt papir. Papiret er tørket, slik at fargene ikke flyter ut. Jeg synes dette er en interessant utstilling, både for oss som får lov å stille ut her, og for publikum og du som har lyst til å komme og se. Og spesielt fordi det er denne kombinasjonen av keramikk og mine malerier, som jeg synes står veldig godt til hverandre i utstillingen. Så nå presenterer jeg Chris Utley fra York i England, som jeg har den glede å stille ut sammen med. The welcome I've had has been tremendous. People have been wonderful, and it's such a beautiful place to be. The gallery itself is tremendous, and the city, everyone's been so kind. It's been lovely. I get inspiration from working in the countryside. My house is in the country. I also like to travel and look at things and get ideas from being in places. For example, I was in the mountains yesterday, and there's been lots of designs there that I've been taking for new pots for the next things. And traveling around the world, you meet all sorts of things, and you can get ideas from this. The majority of the pots I make are fired. That means they're put in a kiln, like an oven, to quite a high temperature. Some of them, like these ones, are done in a bonfire. The marks on them are from flames in the bonfire, and some other ones are done at a lower temperature for different colors. So it's basically those three things that I've been doing. At home, I have an old house, and behind it, I have a stable, which we have converted into a studio, and that's where I do most of my work. It's a wonderful place to be because it's in the countryside, and I'm surrounded by trees and water. I also do some teaching in the studio. People come to me to learn how to make pots. Other than that, I exhibit my pots in York, and there's a small gallery there that I have an exhibition all the time. I have a little workshop attached to the house where I actually can exhibit pots as well. So people come to me to the house to buy, a little shop attached to the workshop. Well, when I make these pots, I build them up bit by bit with like sausages, which go one on top of the other, and I weld them together with my thumb and then pinch them to make them thinner so that they come up in the shape. So how I position each piece of clay
determines the shape of the pot. Then when it's finished, I cut the design onto the pot itself and then paint the colors on. And finally, it has the glaze, which is the shiny finish, put onto the very, at the very end. And then it goes into the kiln twice to get the finish. So that's how they're made. To spennende utstillinger du kan se på Galleri Amare i Stavanger. På søndag er det åpning av ny utstilling på Galleri Gann i Sandnes. Det er Ivar Haugen som stiller ut akrylmalerier. Og det er også åpning av to nye utstillinger på Stavanger Kunstforening på Madleveien. Det er en tekstilkunstutstilling, og det er Kenneth Hansen som stiller ut malerier. Sist uke, da viste vi et program om den nye kunstutstillingen på Hå Gamle Prestegård. Det er en veldig interessant utstilling, og vi skal her vise et kort utdrag av det programmet vi viste sist uke. Tekstilkunstneren Tone Solstad viser sine arbeider i staden, mens svenske Gistholt fyller fjøs og hovedhus med maleri, tegning og akvareller. Tone Solstad, dette var en veldig uvanlig utstilling. Hva prøver du å uttrykke med disse arbeidene? Uttrykket. Altså, jeg har jobbet med rommet som rom, som arkitektonisk rom, og jeg har jobbet med former i rom. Flate former som den måten de er stilt ut på, danner nye rom i rommet. Og jeg har jobbet med bevegelser, retninger, tyngder, prøvd å skape et spennende rom og bevegelse i, som en helhet. Dette ser ut som samme materiale som det ble lagt møbler i arbeid tidligere. Men jeg forstod at det, hvis det ikke var det allikevel. Nei, da tenker du på gylden der, og det er det ikke. Men det er veldig mange som assosierer teknikk og overflate med gylden der. Og det kommer vel av, altså gylden der var jo gull og skinn. Dette her er jo en vanlig bomullstekstil i bunn, som jeg har jobbet på med lim og pigmenter, og det er mye metallpigmenter i fargen, så derfor får dette her metallaktige preget. Og det er ikke gylden her, nei. Det er noe som jeg utviklet i 86, faktisk. Så den er jeg alene om. Tidligere utstillinger, det er det ganske mange av rundt omkring, men jeg så nettopp i Vita-listen min her, og da fant jeg ut at jeg hadde en del utstillinger her i området før også, faktisk. Jeg hadde en gang vært på den internasjonale kunstveka i Bryne i 83. Det var første gangen, og så har jeg hatt en separat utstilling på kunstsenteret i Stavanger. Og så har jeg vært her på en sånn tekstil i romutstilling der. Og jeg har hatt utstillinger i Kunstnerforbundet i Oslo, Galleria 15, utlandet, mange steder rundt omkring. Ja, hvordan synes du om Hå Gamle Prestegård som kunstutstillingslokale? Jeg synes det er anlegget i seg selv er utrolig flott. Og ja, i hele tatt stedet. Landskapet rundt her og hav og plate, kulturlandskapet med denne plassen her som anlegg er veldig fint. Trives godt her. Ja. Altså, jeg hører jo at kommunen driver og lurer på om de skal rive den der låven her. Da synes jeg det høres ganske absurd ut, fordi den hører jo, altså selv om det ikke var en del av prestegården her, så hører den jo likevel til anlegget, synes jeg. Det er et utrolig flott bygg også, som kan gjøre så mye ut av. Så det synes jeg ville vært tragisk hvis den ble forsvant. Wenche Gisholt, når vi ser på disse bildene dine, så legger vi merke til at du bruker lys og skygge veldig aktivt. Men når du ser litt lenge på bildene og studerer detaljene, så får du en inntrykk av at disse skyggene ikke alltid helt stemmer. Ja, det er helt riktig observert det. I noen av bildene så er de helt identiske, sånn som de har falt inn i mitt atelier stort sett. Men i andre bilder så er de rent konstruert, kan du si. Altså, de har ingenting med virkeligheten og sannheten, om den skulle finnes i det hele tatt å gjøre.
Så det er det mange grunner til. Jeg har en useriøs grunn, og det er at jeg synes det er morsomt å lure tilskueren litt. Jeg har også hatt en periode bak meg som, hvor jeg har vært surrealist, jobbet litt med surrealistiske elementer, så det er litt av det som henger igjen kanskje. Men det er også at i en del bilder så krever komposisjonen at det blir annerledes enn det egentlig er. Du står mye inne i atelieret og så kikker ut. Ja, jeg er alt for mye inne. Nei, jeg er en ateliermaler. Jeg er ingen friluftsmaler i utgangspunktet. Men rommet representerer noe mer enn bare at jeg står inne og maler. Det er også en ramme omkring motivene mine og en ramme omkring mitt liv. Jeg tror vel kanskje at rommet betyr mye for kvinner, kanskje mer enn for menn. Og fordi det er vår arbeidsplass, om vi er kunstnere eller om vi er mødre eller hva vi er egentlig. Og vi tar vare på rommet, og vi hygger i rommet, vi gjør det hyggelig i rommet. Og det er, jeg føler at rommet er en del av min identitet, rett og slett. Har du hatt andre utstillinger her i distriktet tidligere? Nei, ikke her i Rogaland, men jeg har hatt en utstilling. Jeg var juniutstiller på Ryvarmt Fyr nå i sommer. Og det er jo et tilsvarende landskap. Jeg vet ikke, du vil kanskje ikke si det, men for meg som kommer fra Asker, så opplever jeg det som relativt likt. Hva synes du om Hå gamle prestegård som utstillingslokale? Det synes jeg bare er en perle på alle måter. Det er det flotteste stedet jeg har hatt utstilling. Og jeg kan liksom ikke skjønne at det kan bli noe bedre enn her på Hå. Det er, naturmessig er det jo helt fantastisk. Men også hvordan det har blitt tatt vare på, renovert, og også hvordan det fungerer rent administrativt for oss som kunstnere som kommer og skal være her og er fremmede. Det er helt, helt fantastisk, det må jeg si. Dette landskapet er jo også, for meg, mitt landskap. Man har jo liksom sine landskap, da, men dette er jo, himmel og hav er en kilde jeg bruker for mitt arbeid, og som jeg også oppsøker når jeg ikke arbeider som kunstner. Jeg har et sted selv på Sørlandet, på Jomfruland, som ligner veldig på akkurat dette stedet her. Så for meg betyr det noe helt spesielt, altså, å kunne stille ut her. Disse to utstillingene blir hengende på Hå gamle prestegård frem til 7. november. Helt til slutt, før vi gir oss for i dag, så skal vi minne om utstillingen på Fransk-Norsk Kultursenter av franskmann Christian Zemmer. Den er bygget på ordspråk og ordspill, som ikke er særlig lett å oversette til norsk. Og dermed så forsvinner noe av verdien av utstillingen. Men fortvil ikke, bildene de lever sitt eget liv, og er mye mer enn vanlige karikaturtegninger. De er riktig bra og riktig morsomme. Så ta turen til Fransk-Norsk Kultursenter. Vi snakkes igjen tirsdag om en uke, og minner om at vi på førstkommende lørdag sender programmet om avdukningen av den nye statuen i Lendelunden. Ha det bra så lenge. Velg oss. Rikholdig vareutvalg. Gode tilbud på kvalitetsvarer. Trivelig personale. Som medlem får du din andel av butikkens overskudd. Velkommen til en trivelig handel. Nå er tiden inne for å ta i bruk refleksmateriell. Det finnes mange gode artikler i markedet. Fest en refleksbrikke på hver side i knehøyde. Med refleks i sykkelhjulet blir du synlig på siden også. Bruk gjerne et refleksbånd rundt ankelen. Med refleks blir du synlig slik at ulykken kan unngås. Det er ikke mengden det kommer an på, men måten. Autogården presenterer Mazda.
Autogården finner du ved Hillevågsveien 101.